Mennesker er sosiale vesener, og vi trenger hverandre for å føle tilhørighet og mening. Noen trenger mange, andre trenger få, men alle trenger noen. Og i denne rare tiden som vi nå opplever, så kjenner i hvert fall jeg på et sånt stort savn etter omgivelsene mine og etter andre mennesker. Men det går an å lage et virtuell treff sammen med gode venner over en kopp kaffe. Og det går an å besøke den ene som du vet at er alene hjemme. Og jeg som er så heldig å ha en hund, jeg tar med meg han, for han kan vi kose på alle sammen. Og så kan du invitere en bestevenn på en tur i skogen, for der kan vi gå med god avstand til hverandre, men likevel få til de nære, gode samtalene.